I worked and the money was sent directly to his account. And I started to receive like a monthly allowance. I am in a position of saying to myself, so I was only safe with him. Without him, I'm not safe. Vold I nære relasjoner et stort helseproblem og kan kalles for en global pandemi. Likevel snakkes det ikke nok om. I denne podcasten vil jeg fortelle historier om partnervold gjennom 8 anonymiserte menneskers erfaringer. Jeg har selv jobbet med denne tematikken I mange år gjennom å undersøke min egen familiehistorie og gjennom mitt arbeid som journalist. Og det viktig for meg at vi vet hva vi snakker om når vi snakker om vold. Hva som vold, hvor vanlig volden hvor lenge den sitter I, og at det mange der ute som vil hjelpe. Dette en podcast om vold og overlevelse. Mitt navn Madeleine Schultz. En kort advarsel. Noen av beskrivelsene kan være vanskelig å lytte til. Vi har unnlatt å ta med de groveste fysiske voldsbeskrivelsene I denne podcasten, men de historiene vi skal fortelle handler om flere former for vold. I denne episoden skal jeg undersøke noe som mange glemmer I samtalen om vold. Nemlig at vi I ulik grad sårbare for å havne I en voldelig relasjon. Det kan være seksuell identitet, språkbarrierer, fattigdom, alder eller funksjonsnedsettelser. Senere skal du få høre historiene til Sebastian og Michelle. Men først så skal vi en tur innom lovens lange arm. Hanne Finnanger, hun politioverbetjent og prosjektleder ved RISK, altså risikoanalyse og kriminalitetsforebygging av vold I nære relasjoner, ved Stovner politistasjon I Oslo. Og Hanne, hun har vært med I dette arbeidet I flere år, og hun forklarer hva som skjer om du melder fra til dem om vold I nære relasjoner. Det første som regel skjer jo at politiet ønsker å få vite litt om hva det som har skjedd, hva det du vil ha hjelp til, hvordan kan vi hjelpe deg, og da til å begynne med så det egentlig helt sånn, trenger du hjelp, skal du på krisesenter, trenger du legevakt, altså at man begynner litt der, og neste steg jo da at man trenger en forklaring. Vi har I stor grad sluttet å spørre, vil du anmelde? Altså akkurat den spørsmålet om tiltale og straff, den får påtalejuristen hos oss ta, og så handler det mye om å få en forklaring på hva slags situasjon det den utsatte lever I, og hva det vi kan gjøre. Så I Oslo så det jo sånn at vi jobber veldig tett både I et forebyggende spor og et straffesaksspor, sånn at noen fokuserer da mye på om skal dette bli en stor etterforskning, men så har vi en annen avdeling som jobber mye mer konkret på hva faren her, det stor risiko for gjentatt vold, det noen beskyttelsestiltak vi kan sette I verk, det langsiktig forebyggende tiltak, og så vil man få hjelp og støtte til litt andre deler eller andre problemer man har da gjerne I en sånn situasjon. Nå det sånn at Hanne kun jobber for Oslo politidistrikt og svarer derfor også bare på vegne av arbeidet der. Men I Oslo og på Stovner politistasjon spesielt så har det skjedd ganske mye de siste årene. Jeg vil trekke frem fra 2006 så skjedde det jo en ganske sånn stor endring når det gjaldt det juridiske hos oss, og det har lagt I Norge. Og det var på bakgrunn av en NOU som kom, da vi gikk og fikk faktisk et slags nytt innhold I paragrafen vår, I straffelovens paragraf 219. Og det handler om at vi da fikk anledning til å se på volden som en sammensatt litt mer kompleks situasjon, der man snakker om et regime av vold og ikke enkelthendelser. Og det var på mange måter starten på det arbeidet som har vært de siste 15-20 årene, på å forstå voldens mekanismer og fenomener I en helt annen grad, og få muligheten til å både pådømme og ettergå dette sånn fra politiets ståsted. Og da fikk vi jo ikke bare den nye straffeparagrafen, men vi har
Vi har på en måte fått både en innskjerping i avvergeplikten som ansvarliggjør alle, enhver, hvem du nå enn er, profesjonell eller ikke, i forhold til å varsle fra og si ifra hvis man vet om sånne forhold. Vi har fått en økt grad av bruk av ommeldt voldsalarm, offentlig påtale, enda strengere strafferamme i 2015 med ny straffelov. Da fikk vi 15 års straff som det groveste, for de groveste tilfellene. Og så fikk vi også en ganske markant fokus på dette med beskyttelsesansvaret som også politiet har i disse sakene, som kom fra rundt 2013, 14, 15, med en tydelighet på at vi skal gjøre gode vurderinger av risiko og sårbarhet for voldsutsatte. Det er ikke lenger sånn at politiet som møter voldsutsatte kun driver med etterforskning. De må gjøre det også, men en god del av arbeidet deres i dag er forebyggende. Når en som er utsatt for vold også kommer til politiet, så er det jo ikke bare vi som ønsker en forklaring fra den voldsutsatte. Vi er jo også veldig opptatt av å gi dem informasjon om både rettigheter og muligheter og hjelpetiltak. Og da er det jo sånn at vi har både et støttesenter for kriminalitetsutsatte, og vi har oss på RISK som gjør mye råd og veiledning. Og vi bruker også mye av disse faktisk offentlige nettsidene våre, som dinutvei.no og plikt.no, der det også er en del ulike språkoversettelser, for å være sikker på at man når frem da med de informasjon om de rettighetene man har når man er utsatt for vold i Norge. Det er viktig at politiet gjør dette oppsøkende arbeidet. For terskelen for å gå til politiet for å anmelde en som du i mange tilfeller også er glad i, den kan ofte være veldig høy. Det finnes mange grunner til at det for mange kan være vanskelig å varsle. En av dem kan være alder, både den unge delen av befolkningen, men også den eldre. Det finnes ikke noen sikre tall på hvor mange eldre som opplever vold i nære relasjoner, av en partner, av omsorgspersoner eller familie, men internasjonale studier tyder på at de også er i en sårbar gruppe. Og det kan også være andre årsaker, som for eksempel seksuell orientering. Sebastian kom til Norge for noen år siden fra et land i sør, og historien hans begynner, som så mange andres, med en forelskelse. We met online. I moved to Spain after he came to visit me a couple of times, and I moved to Spain to try and see if this relationship worked out. And at first I think it was all very good. It was intense. It was like some sort of all or nothing, so it was all. And at first it was very attractive because it felt very romantical and intense. Sebastian flyttet inn med kjæresten og fikk seg sin første jobb. I worked first a part-time job and then a full-time job, and the money was sent directly to his account. And I started to receive like a monthly allowance that I could use. After several discussions where he thought that it wasn't safe for me to have my own money. Kjæresten tok styringen over inntekten hans, og etter det så ble kontrollen sterkere og sterkere. This was the start of social media, so with MySpace and and then Facebook. And I always liked writing and singing, so for me, social media and blogging was a great way to get in contact with more people and to share what I did. But for him, it was an opportunity for me to know other people, to meet other people online. And he started to shame me about the way that I dressed or the places that I went. And when I showed interest in sex,
he shaved me saying that I was for sure not faithful to him, and because my sexual desire was very high. Gaslighting kalles det når du manipulerer en annen og får dem til å tvile på sin egen virkelighetsoppfatning. Sebastian hadde blandede følelser, for kjæresten hadde også gode dager hvor han tok vare på han i et fremmed land. Men da han fikk oppholdstillatelse, så endret noe seg. It started to become when for me it was too much, and I thought about leaving the relationship, and I got my citizenship, and I started to get job offers myself, and I was like more integrated socially. When we had a couple of discussions, he threatened to kill himself, and actually not only a verbal threat, but to say that he was going to go with a car and crash it against a lamp post, or he stepped over the windowsill with one leg out a couple of times, trying to stop me from saying that I was going to leave, or from not telling him how I felt. Med oppholdstillatelsen sto han tryggere på egne bein, og så begynte han på en utdannelse i skjul. I went to school without telling him, and I lied to him because he felt very afraid that I would go there and understand him and understand how he was, and also to someone, I don't know, waking me up on the situation that he was in. Etter hvert så ble det likevel slutt, og Sebastian han flyttet hjem til hjemlandet sitt. Men også i hverdagen der, langt unna Norge, ble han forfulgt av kontrollen fra ekskjæresten. He went to speak to my father and convinced him that they needed to take care of me because I was very promiscuous. So my parents, who were very reluctant with my sexual identity and that they were trying to be like a don't ask, don't tell situation, they made kind of an intervention. So I never had a good relationship with my parents. I know that we love each other, but we belong to a different world. I can say that we love each other, but we don't prefer each other in that sense. And for them, it was very hard to confront me because of this, because they thought I was making a huge fuck up instead of actually saving my life from that. I dag er Sebastian i et nytt forhold, og har ingen kontakt med ekskjæresten. I think that people couldn't believe that me being gay, me being a man, and me being proficient in expressing myself in the professional arena. So for people were like, okay, this is not possible. This can't be happening. But somehow people with borderline personality disorder, which in the end was how my ex was diagnosed, are very seductive because they offer you they are very intense. For example, sexually, they are very open and wild, and it's like flowers, trips, gifts, a very intense life that we had been educated to love. It's not that my life is boring right now, but it's predictable, and we don't have debts, and we know what is going to happen in Christmas, and we are open with each other, and we talk about what we want and what we don't want. It's not perfect, but it's real. Det har tatt tid for Sebastian å komme seg fra det stedet han var da han brøt med ekskjæresten sin, til det stedet han er i dag. I didn't stop loving him then. I couldn't live with the consequences of the things that were happening to me. But I didn't stop loving him. I felt really ungrateful when I left.
And even after I left, I thought that it was the wrong decision. There is like a pendulum that goes back and forth, and it took a while for the pendulum to stop. But I had these feelings of ambivalence, and I wanted to go back to him at first, as crazy as it may sound. But at one point, I saw that I was happier, that my life was much better without him. I don't want this person in my life, but I would like people to know what it is, this, and that it is not black or white sometimes. It's not like, I'm in, I'm out, oof, now I realized and I'm safe. No, it's a very long while. This relationship ate a decade of my life. Taught me a lot, because I now when people speak about domestic violence, I can connect like right away, and I can understand the whole process about it. Det finnes lite forskning på vold I nære relasjoner blant LHBTIQ-personer I Norge. Men noe vet vi. Og ifølge Esra Umak, som forsker på vold I likekjønnede relasjoner ved VID Vitenskapelig Høgskole, så noe av grunnen til at vi hører lite om denne gruppa, at vi ofte har en heteronormativ idé om hvordan volden skal se ut. The general invisibility of IPV, intimate partner violence, amongst the LGBT population in the public discourse may be partly attributed to heteronormative assumptions on what IPV looks like. That means that most people envision intimate partner violence as a phenomenon between men and women. It's quite binary and perhaps in heterosexual relationship, where men are often presumed to be active agents of violence, while women are the passive receivers. Mange mennesker I denne gruppa har kanskje allerede vokst opp med følelsen av å leve I et utenforskap. De har kanskje opplevd å bli utsatt for psykisk eller fysisk vold, på skolen eller I familien, som følger av deres seksuelle orientering. Mange har erfaringer av diskriminering, eller de bærer på mye skam. Det alle sammen erfaringer som kan være med på å flytte grenser for ens egen selvverd. Og det kan være spesielt skummelt I det man ender opp I en voldelig relasjon. Ved siden av mangelen på data så ønsker Esra Umak seg også et større fokus på mental helsehjelp blant gruppen hun forsker på. Hun tror at økt kunnskap kan være en nøkkel. For the LGBTQ population, actually gaining awareness about IPV and support in realizing, defining, and challenging the violence they experience in their romantic relationships is a crucial step towards improved health and mental well-being. Mennesker har forskjellige utgangspunkt I livet, som kan gjøre volden I nære relasjoner vanskelig å komme seg ut av. Og en av dem å komme hit fra et annet land. Ikke bare nettverket ditt begrenset, men ofte så det også vanskelig når du ikke kan språket og må navigere I et system som du ikke forstår. Sånn ble det også for Michelle. Michelle kom til Norge for første gang for nesten 10 år siden fra et land sør I Afrika. Der hadde hun jobb og et godt liv, og hadde forelsket seg I en norsk mann som hun hadde begynt å drømme om en fremtid med. I started coming to know in 2012. And before then, my ex-husband was actually renting. So we had to work together to see if we could have somewhere to stay before we got married and before I moved here. And that's what we did. So I can say I've been coming to and from for almost 10 years. Virkeligheten I Norge ble ganske annerledes enn det Michelle hadde sett for seg. Og hun forstod raskt at mannen han hadde andre ideer enn henne om hva hennes rolle her I Norge skulle være.
I just came here and I lived as an African woman, cook, clean, go to work, go to school, not knowing the system. And I was shocked actually when I started doing this course that I was going to a course with people that has just come to the country. And I'm like, I've been here for more than 3 years. I finished my hours at the Norwegian Norskurs. How is it that I didn't know? This was what I was supposed to go and do first for me to know the system so I would know what I was doing. Look at me, I'm speaking to you in English. I cannot really speak Norwegian because I lived with Norwegians that never taught me their own language. They didn't want me to know the system. I got to know the language at the Norskurs or at work. Hun ble isolert og holdt som en slags hushjelp I hjemmet. Han hadde også full kontroll over deres fellesøkonomi, og den lille lønna som hun tjente på en deltidsjobb I Norge, gikk rett inn til en konto som han hadde full kontroll på. Men det var først etter at hun brøyt ut at hun forstod hvor ille det sto til økonomisk. It's later when I moved out that I started understanding why I wasn't being taught the language and why I was not even being shown around, why I was not even told much, because it was a fake marriage. After I left the marriage and I started doing my homework, then I realized that my husband was in 3 million in debt. Volden Michelle opplevde var ikke fysisk. Den handlet om kontroll, isolasjon og økonomi. Vendepunktet kom da hun fikk en kreftdiagnose. Først da innså hun at forholdene hun levde under var uholdbare og satte helsen hennes I fare. Men veien ut ble mer komplisert enn det hun først hadde sett for seg da hun gikk til NAV for å få hjelp. Actually, first I spoke to NAV because I thought I was going to get help. Then they changed my personal, the person who was handling my cases, and it was given to another person who actually is part of this helping women, and he was going to handle my case. I told him my story, and then at the end of the day, he said to me he wanted to know if I was in the system or not, if I could be helped. At that time, my OBST letter had expired. I had just renewed, and it took 8 months for them to give me a new one. So without the new OBST letter, I was not going to get help anyway. So the first month I came to stay in here, I had paid the first rent, and the first month I had just begun at work, I wasn't supposed to get paid. I actually had to speak to my boss to give me advance to pay for me to be able to pay rent. But my advance pay was not enough. It was 3,000 krona short. And I applied enough, I couldn't get anything. I tried to borrow from a bank. They said they couldn't help me because I was only working in the summer. I was not working full time. So I was stuck. No one to help me, not even a bus card for me to be able to go to work. And I was running out of food. So I don't get it, and I don't understand why the system has to let us down to this extent. Is it because we are foreigners? Is it because, in my situation, I actually thought it was because I'm a Black person. Because I'm experiencing quite a lot that I never thought I would actually go through. And I am in a position of saying to myself, so I was only safe with him. Without him, I'm not safe. Jeg tror det viktig å alltid prøve å være der for andre. Men I et land hvor velferdsstaten en del av ryggraden vår, bør vi ikke også ha et bedre svar til mennesker som Michelle og Sebastian. Jeg tror at vi I alle fall bør prøve å huske på at vi alle stiller på forskjellige steder ved startstreken I livet. Og sånn det også når det kommer til å forebygge vold. Her forsker Mona Irén Hauge igjen. Det å bli utsatt for vold, det vanskelig for alle. Og det går på tvers av, ikke sant, kjønn,
det går på tvers av sosioøkonomisk bakgrunn, så alle I utgangspunktet kan bli utsatt for vold. Det veldig viktig å ta med seg det inn her, at vold ikke kun noe som rammer de som noen grupper, men noen betingelser I livet gjør at man kan bli mer utsatt for vold. For Sebastian kontrollregimet som han var underlagt for mange år siden over nå. Han har bygd seg opp et nytt liv. Men for Michelle så har veien vært lang, og hun er helt I begynnelsen med å stable et nytt liv på beina. I neste episode skal vi få høre mer om hennes historie, og vi skal få møte Eva, som utviklet et alvorlig rusproblem som følger av den volden hun ble utsatt for. Du utsatt for, eller kjenner du noen som utsatt for vold I nære relasjoner? Sjekk ut dinutvei.no, ring ditt kommunale krisesenter eller VO-linjen på 116 006. Denne podcasten produsert eksklusivt av FILT for Psykologisk Institutt ved Universitetet I Oslo og Norske Kvinners Sanitetsforening. Research, manus og klipp ved meg, Madeleine Schultz. Produsent Anne-Gerd Grimsby Haar, og koprodusent Ida Palin Bostadløkken. Prosjektledere hos UiO Joyce Antonia Oyokoyo og Beate Seibt, som også ansvarlig utgiver. Takk til alle kilder som har delt sine historier og fagpersoner for å bidra med sin kunnskap. Podcasten støttet av Stiftelsen Dam.